Ja, i dag så skal vi ta for oss del D, kontinuerlig lokalisering. Vi skal først begynne med eksempel 36, som tar for seg rutenettmodellen. I kontinuerlig lokalisering så har vi en situasjon der vi ikke har utpekt eller valgt ut mulige lokaliseringspunkt. I vanlig distribusjon og nettverksmodeller så har vi jo et gitt sett med noder, noen etterspørselsnoder, noen tilbudsnoder. Og i lokaliseringsproblem så går det jo veldig ofte ut på å bestemme plasseringen av tilbudsnodene eller fasilitetene som skal betjene kundene. Og det har vi vært gjennom i lokaliseringsmodellene våre tidligere, som da kalles diskret lokalisering, fordi at vi da har plukket ut mulige lokaliseringspunkt, og vi har et gitt antall punkt der vi kan plassere disse fasilitetene. Men ved kontinuerlig lokalisering så har vi ikke på forhånd pekt ut hvor vi skal lokalisere disse fasilitetene våre. Så her kan vi nå fritt velge den geografiske plasseringen. Og vi forestiller oss da at vi har et kart der vi kan velge x- og y-koordinatene helt fritt for disse fasilitetene, eller for eksempel lagrene som skal lokaliseres da. Og hovedforskjellen i forhold til de lokaliseringsproblemene vi har vært inne på tidligere, er at vi tidligere kunne beregne en avstandsmatrise. Vi hadde da gitt det punkt, og vi beregnet avstanden mellom alle mulige punkt og laget oss en avstandsmatrise. Nå vet jo ikke hvor fasiliteten skal ligge, slik at vi kan ikke på forhånd beregne avstanden. Avstanden blir rett og slett en del av optimeringsproblemet vårt. Så det betyr at vi er avskåret for eksempel fra å bruke et eksisterende veinett, for vi aner jo ikke hvor vi skal starte hen. Vi aner ikke på hvilken vei vi skal starte, slik at vi er i kontinuerlig lokalisering, så er vi avskåret fra å benytte reelle avstander. For som sagt, vi vet ikke startpunktet, vi vet ikke hvilken vei vi skal starte på og følge videre til de eksisterende noder. Så det betyr at vi nå som regel må benytte oss av avstander målt som rette linje eller som rektangulære avstander. Vi får altså normalt ikke benytte oss av de reelle avstandene. Og en rett linje, det måles altså som en euklidsk avstand, det korteste avstand mellom to punkt, punkt I og punkt J. Punkt I har koordinatene XI og YI, og punkt J har XJ og YJ som koordinater. Og avstanden mellom disse to punktene er da differensen i X-koordinat mellom punkt I og J, den avstanden oppe i sianen, pluss avstanden mellom y-koordinatene, y-i og y-j, og denne avstanden oppe i sianen. Så tar vi summen av disse to avstandene der, og tar kvadratrota. Da får vi avstanden som er rett linje mellom punkt i og j her. Dette gjelder jo da på et plan. Hvis det er veldig store avstander, så må vi bruke storsirkler, altså ta hensyn til krumminger på jordskorpa. Vi kan ikke reise tvers gjennom jordkloden hvis vi skal på andre siden. Vi må følge krumminger på jordkloden, slik at av og til så må vi da bruke formlene for stor sirkler. Og da må vi korrigere en formel der for å ta hensyn til jordkrumminger. Det gjelder jo da ved lange båtreiser eller flyreiser, for eksempel. Og i mange praktiske situasjoner så brukes den formelen her, beregner avstandene som er rett linje, så vet vi at i praksis så greier vi ikke å konstruere helt rett linje. Veiene eller jernbanene, hva det måtte være, må jo da ha enkelte svinger og så videre. Og det som da gjøres er rett og slett å multiplisere med en eller annen faktor k større enn 1. For eksempel mellom 1,2 til 1,5 har vært brukt når vi skal beregne avstander for amerikanske highways og jernbaner. Da tar vi rett og slett beregne den korteste avstanden, og så ganger vi for eksempel med 1,2 eller 3 og så videre, for å
estimere hva den faktiske avstanden vil bli da. Her på Vestlandet så vil vi jo skjønne at en sånn formel som der neppe fungerer på grunn av fjorda og fjell og så videre. Men i mange andre mer geografisk vennlige miljø, for å si det sånn, så vil en sånn rett linje estimat, korrigert med en faktor litt større enn 1, ofte gi et godt nok estimat på avstanden. Andre tilfeller så kan det være at rektangulære avstander er mer beskrivende. Da er det absolutt forskjellen mellom x-koordinatene og absolutt forskjellen i y-koordinatene som da beregner avstand. Da forestiller vi oss at vi beveger oss i x-retninga først, og så i y-retninga etterpå. Beveger oss rett og slett sånn i en halv firkant i stedet for diagonalen, som ville være en rette linje mellom punktene. Så det er da de to vanlige avstandsmålene som brukes da. Og i eksempel 36 så befinner vi oss nå på Manhattan, og det er 8 firmaer her som bruker veldig mye ekspresspost, og det skal da lokalisere seg postkasse i det området her for å betjene seg 8 kunder. Og gatenettet består av avenuer her, First Avenue, Second Avenue og så videre, og avstanden mellom disse avenuene her er 800 meter. Og så har vi streets, A Street, B Street og så videre, og avstanden der er 600 meter. Så alle avenuene her er parallelle, og alle streetene her er parallelle da. Nå har vi plassert Origo her oppe, nullpunktet der. Hvis vi roterer figuren 90 grader med klokka nå, så får vi Origo der vi vanligvis har den. Men la oss bruke figuren sånn som den står her. Så da har vi altså plassert disse her 8 kundene, for å si det sånn. De er gitt. Og så skal vi nå prøve å plassere en postkasse for å betjene seg kundene her. Og så må vi da ta hensyn til at de ulike kundene har ulike behov. Kunde 1 sender 30 pakker per dag, kunde 2 sender nesten det dobbelt til 50, og så videre. Så er det kunde 7 her sender 70 pakker, mens kunde 8 bare sender 20 pakker per dag. Så vi bør jo nå også ta hensyn til ikke bare avstandene her, men behovene her, slik at vi da vektlegger avstandene med behovet. Og det vi skal gjøre først, det er å se på en enkel heuristikk, som er kalt for tyngdepunktmetoden. Det er en sånn kontinuerlig lokaliseringsmetode der vi velger x- og y-koordinatene helt fritt i grafen. Ulempen er da som sagt at vi kommer frem til en plassering som er valgt helt fritt, og dermed ikke nødvendigvis vil finnes de langs veinettet. Symbolene er det som vi blitt vant til nå. Lille n er antall noder eller kunder, store n er da mengden av noder eller kunder. I vårt tilfelle så var det 1-8. DI er behovet hos kunde I. RI det er transportkostnaden per vareenhet, per lengdeenhet, altså hva det ville koste å transportere en sånn ekspresssending eller brev da fra kunden da, til postkassa. Nå var ikke det oppgitt i det eksempelet her, så vi får bare sette den til 1. Og så har vi da x- og y-koordinatene for disse kundene her. Og det vi skal bestemme er jo plasseringen av postkassa. Og da er det kalt for x0, det er x-koordinaten for postkassa, og y0 er y-koordinaten for postkassa. Så det er beslutningsvariablene. Vi skal finne x-koordinaten og y-koordinaten. Og tyngdepunktmodellen vår, hvis vi nå tar for oss temaet som er kontinuerlig lokalisering. Så har vi altså en heuristikk som er kalt for tyngdepunktmodellen.
den beregner altså x0. Det er da summen, da tar vi kostnadene, ganger med avstandene og mengdene, behovet, for her er da x-koordinatene, og så deler vi på vektene som er kostnad ganger mengden. Dette blir da på en måte et veid gjennomsnitt av x-koordinater. Så vi sier at x0 skal plasseres i tyngdepunktet av x-koordinatene, og tilsvarende at y0 tar vi da i tyngdepunktet for y-koordinatene. Tar vi y-koordinatene og veier på samme måte. Og vektene er jo selvsagt de samme da. Så ja, vi skal ta så vise regnearket vårt her. Her er regnearket. Her er det listet opp disse åtte nodene. Det er gatenummeret, street number, ABC, er de bare nummerert 1, 2, 3, 4, 5, 6, og avenue number, first, third, fourth, og så videre, altså nummerert dem da, sånn som det er. Og så er listet opp pakkene. Og vi trenger jo x- og y-koordinatene. Så da har de sagt at street 1, eller first avenue 1, det er det origo vi begynner i. Gatenummer 1 og avenue nummer 1. Og da sier rett og slett at x-koordinaten er gatenummeret minus 1, slik at vi begynner da i 0, ganger med avstand for hver gatenummer, slik at den første får da koordinaten 1 minus 1, altså 0 ganger 600, som blir da 0. Det vil si altså at vi plasserer første kunde her som ligger i kryssningen mellom, så kartet her ligger i kryssningen mellom First Avenue og A Street, det kaller vi for nullpunktet. Så den får da x-koordinat 0 og y-koordinat 0. Og så ser vi at kunde 2 får da koordinaten, her var det B Street, som er gate nummer 2 da. 2 minus 1, den ligger da en gang, eller en gate unna nullpunktet, ganger med 600. Så den får da en koordinat på 600 i x-koordinat. Men så ligger den på Third Avenue, og det vil si da to gater unna. Og hver gate har avstand på 800, så blir det 2 ganger 800. Altså y-koordinat 1600. Så kunde nummer 2 ligger da på bystyrt x-koordinat 600 og y-koordinat 1600, altså 2 ganger 800. Så jeg har rett og slett bare tatt antall 600-metringer nedover her for å finne x-koordinatene og antall 800-metringer bortover her for å finne y-koordinatene. Så det er da utregningen her. Vi tar rett og slett bare gatenummeret minus 1, i og med at vi begynner i 0, og ganger med 600 for avstandene mellom streets, og så tar vi avenue-nummeret minus 1, og ganger med avstand på 800 mellom hver avenue, og får da y-koordinatene. Så kunde nummer 7 ligger altså i street nummer 5, det vil si 4 ganger 600, som er 2400 i x-koordinat. Og så ligger den også i 4th Avenue, som da blir 3 ganger 800, som også blir 2400 i y-koordinat. Så kunde nummer 7 har altså koordinatene 2400 når det gjelder
x og 2400 når det gjelder y. Så det er måten vi har beregnet x og y koordinatene på her, og det trenger vi jo når vi skal beregne avstandene. Og når vi har disse x- og y-koordinatene, så har vi først beregnet gjennomsnittlig x-koordinat, brukt den formelen der. Så at x ganger mengden, tar altså hver x-koordinat og ganger med tilhørende mengde, og så summerer. Og så deler vi på vektene her. Det er rett og slett bare summvekta, så tar vi telleren, for å si sånn, delt på vektene som jeg nevner, og får da at x-koordinaten her blir 1379. Så gjør vi akkurat det samme for y. Her er det beregnet y på samme måte. Tar y-koordinatene, ganger med vektene, og får da subvekta y-koordinater, så deler vi på vektene for å finne gjennomsnittlig vekta y-koordinat. Og da får vi altså punktet x-koordinat 1379. Da går vi nedover her, litt her nede. Og så går vi til y 1743. 1600 blir her borte, det er punktet der. Da har vi, kan du si, tyngdepunktet. Så dette her blir da x-koordinaten 1379 og y-koordinaten 1743. Der. Så dette er da, kan du si, det veide gjennomsnittlige tyngdepunktet. Og så runder vi da selvsagt av det her og sier at nærmeste hjørnepunkt er da 1200 og 1600. Så vi plasserer dette her mellom 3rd Avenue og C Street da. Det vil være den logiske plasseringen der. Dette er en enkel heuristikk. Det vi skal gjøre er å prøve en litt mer spesifikk lokalisering der vi tar hensyn til de faktiske avstandene. Og i dette tilfellet her så er jo rektangulære avstander et fornuftig mål, for at da går vi i x- og y-retningene her. Og det er jo akkurat et sånt rektangulært rutenett vi har nå. Så da skal vi minimere veide avstander. Her har vi avstandene i x-retninga. Kunde nummer i i forhold til lokalisering av x0. Dette blir avstand i x-retninga. Pluss avstand i y-retninga til kunde nummer i. Og så skal det ganges med behovet da. Så vi ser at for kunde nummer 1 så er jo x-koordinaten 0. Og differansen til lokaliseringa x0, dette blir da avstand i x-retninga pluss avstand i y-retninga. Vi tar altså absolutt verdien her, for at det spiller ingen rolle om avstanden er pluss 10 meter eller minus 10 meter. Det er fortsatt en avstand på 10 meter. Så dette her er da avstand i x-retninga pluss avstand i y-retninga. Det blir totalavstand når vi beveger oss i x og så i y-retninga. Og så ganger vi med mengden. Så er det samme for kunde nummer 2, som har x-koordinat 600, minus lokaliseringen til postkassa, og y-koordinaten til kunde nummer 2 er 1600, minus lokaliseringen til postkassa. Så dette blir da avstand til kunde nummer 2. Så ganger vi med behovet som kunde 2 har. Og sånn fortsetter vi med alle kundene. Den formelen der står jo i kompendiumet, men det var enkelte avstander som var feil der, som må korrigere side 265 i kompendiumet. Den her skal nå være oppdatert med de korrekte avstandene. Så dette blir da målfunksjonen vår. Vi skal minimere veide avstander, men vi ser altså at
avstandene er en del av beslutningsvariablene våre, så er det slik at vi kan ikke beregne avstand på forhånd. Den blir en del av optimeringsproblemet. Og i dette tilfellet her så har vi ingen restriksjoner. Vi har heller ikke negativitetsrestriksjoner, for at vi kan godt plassere en postkasse med en negativ koordinat, for å si det sånn, i forhold til nullpunktet. Det er fullt mulig. Vi kan velge nullpunktet fritt her. Vi kunne hatt nullpunktet midt i her, hvis vi ville, for eksempel. Så i dette tilfellet her så har vi ingen restriksjoner. Og dette er da målfunksjonen vår. Vi skal ta også skrive opp den. Så dette er altså rutenettmodellen vår. Og når P er lik 1, altså vi skal ha 1 fasilitet, da får vi 36,1 som vi har her. Da skal vi minimere for alle nodene. Da tar vi kostnaden, ganger med mengden, og så ganger vi med avstandene. Og da er det absolutt avstand, xi minus x0, det er avstand i x-retningen vår, pluss avstand i y-retningen, yi minus y0. Så dette blir avstandene. Og her er da den funksjonen skrevet ut, fullt ut. Da skal vi ta og kikke på regnearket der også. Her har vi da løsningen. Skal vi kikke på regnearket vårt. Åpne solver her også. I det regnearket her, så har vi beregnet selvsagt x- og y-koordinatene samme som i sted. De er gitt. Det nye nå er beslutningsvariablene våre. Koordinaten x0 og y0 er nå noe som solver skal bestemme. Så de er listet opp som beslutningsvariabler. F14 og G14 er beslutningsvariablene våre. Men vi har altså ikke noen slags restriksjoner på en variablene, så vi har, skal ikke ha med ikke-negativitetsbetingelsene. Og målfunksjonen vår er da å minimere den summen der. Og her har jeg beregnet hver avstand. Veid avstand. Avstand til kunde nummer 1 er differansen i x-koordinat. Absolutt verdien der, pluss absolutt verdien i differansen mellom y-koordinatene. Og det ganges med mengden. Da får vi avstanden for kunde 1 og tilsvarende for kunde 2, 3 og så videre. Så her har vi da alle 8 avstandene, og så er summen beregnet her sånn. Så det blir da målfunksjonen 36,1. Så dette regnearket her er utrolig enkelt. Vi har bare en målfunksjon og 2 beslutningsvariabler, og vi har en formel som beregnes av avstandene her, og så beregner vi summen av dem der. Det er et utrolig enkelt regneark. Det som ikke er enkelt, det er problemstillingen vår. For en sånn absolutt funksjon er jo en diskontinuerlig, ikke-linjær funksjon. Den er jo ikke deriverbar, for eksempel. For den er jo en rett linje, helt til når nullpunktet og skifter fortegn, og så begynner en ny rett linje som skifter. Slik at den funksjonen her er en ikke-linjær funksjon. Og hvis vi nå prøver på solver her, skal vi trykke på analyze her, for eksempel. Skal vi se. Så står det her convexity model diagnosed as NSP, så det står for non-smooth problem, altså ikke glatt, for å si det sånn. Det betyr altså at problemet er i utgangspunktet
ikke-deriverbart. Vi har en ikke-deriverbar funksjon, og vi bør da strengt tatt bruke den evolutionary resolveren, altså den heuristikksolveren, for at aller fleste optimeringssolvere tar utgangspunkt i derivasjon og kontinuerlige funksjoner. Og her har vi en ikke-kontinuerlig funksjon. Non-smooth problem står det når vi går på output-tabben her og ser på diagnosen. Men så står det her, attempting non-smooth transformation. Og så står det her, model transformed into LP convex. Så det solver har gjort, å transformere disse funksjonene her, det er et mye større problem som er et linjært problem. Men den består av en mengde binærvariabler, heltalsvariabler. Men den solver har altså greid å gjøre om dette her til et linjært problem. Det blir ikke nok mye større, men det betyr at solver, når den kan løse som et LP-konvekt problem, kan finne optimale løsninger. Så i dette tilfellet her trykker vi bare på solve. Så får vi altså løsninger her. X-koordinaten 1200 og Y-koordinaten 2400. Altså X-koordinat 1200 og Y-koordinat 2400. Da får vi det i det hjørnepunktet der. Så når vi skal plassere ei postkasse, når vi brukte en tyngdepunkt med den, så kom vi fram til et punkt her nede. Og vi runder av det hjørnet der, men vi ser at den riktige løsningen altså i det punktet der. Så når vi bruker rektangulære avstander på et rektangulært kart, så får vi faktisk et hjørnepunkt. Så vi får en fornuftig løsning på det her. Vi får en løsning som ligger på veinettet vårt. Så den løsningen her ser jo da veldig fin ut. Men som sagt, grunnen til at problemet blir diagnostisert som LP-konvex, det er for at solver har greid å transformere problemet. I utgangspunktet så er det altså et veldig stygt matematisk problem det her, som hadde bydd på store problem å løse. Skal vi gå tilbake igjen til PowerPointen her. Så vi får altså den løsningen her da, som er da et hjørnepunkt. Hvis vi i stedet for hadde brukt rette linjer, euklidiske avstander, så hadde vi fått et punkt 1272 og 1791, som var her nede et sted, som lignet veldig mye på det tyngdepunktløsningen vi fikk i sted. Så der får vi altså ikke et hjørnepunkt hvis vi hadde brukt rette linjer som løsning. Da hadde vi fått et punkt midt på kartet her omtrent. Så det, den må, å bruke euklidiske avstander her vil ikke være noe særlig for lurt. Så skal vi ta for oss situasjonen når vi har P større enn 1, altså vi skal lokalisere mer enn en postkasse. Skal vi ta to postkasser, det er nok for å illustrere poenget. Og da trenger vi jo flere x-koordinater, en x-koordinat for hver fasilitet, og tilsvarende y-koordinater for hver fasilitet. I dette tilfellet så trenger vi punktene x og y for ene postkasser, og x og y for andre postkasser. Og her har jeg nummerert dem, hvis du ser på figuren i sted, så har jeg nå nummerert disse nye fasilitetene oppover, slik at vi har 8 noder. Så sier det at den nye postkassa får da node nummer 9 og 10 i dette tilfellet her. Vi kommer ikke til å bruke disse nummereringene så veldig mye, men det er i hvert fall måten jeg har definert dem på da. Slik at det er x9 og y9 for postkasse 1, og x10 og y10 for postkasse nummer 2. Det blir da beslutningsvariablene. Men nå trenger vi også en ny variabel her som vi ikke hadde i sted, nemlig en variabel her, w i j, som angir om node i, eller kunde i, blir betjent av fasilitet j. Og i er da disse her 8 kundenoder, mens j er da 2 fasilitetene, som var node 9 og 10 da.
Så nå trenger vi en variabel for å, kan du si, allokere fasilitetene til kundene. Dette ligner litt på disse her tilordningsvariablene vi brukte forrige gang, for eksempel. Og målfunksjonen nå, nå skal vi minimere samlet transportkostnad for alle nodene. Og da tror jeg vi kan ta for oss den her. Da sier vi at for kunde nummer 1 har behovet 30, og avstanden i x-koordinat til postkasse nummer 1 er da koordinaten til kunde 1, som er 0. Og x-koordinaten til postkasse 1 er da x9. Y-koordinaten til kunde 1 er 0, og y-koordinaten til postkasse 1 er y9. Så dette blir da differansen til postkasse 1, eller avstand til postkasse 1, ganger med mengden. Og så beregner vi også avstand til postkasse 2. X-koordinaten til kunde 1 minus x10, som er x-koordinaten til postkasse 2. Dette blir avstand i x-retninga, pluss avstand i y-retninga. 0 minus y10, som er y-koordinaten til postkasse 2. Så det som står inne i parentesen her blir da avstanden, den rektangulære avstanden til postkasse nummer 2, ganger med mengden. Men han skal jo bare bruke den ene postkassa. Og her har vi tatt med begge avstandene, både til postkasse 1 og til postkasse 2. Men den W-variabelen her, W19, er jo 1 hvis kunde nummer 1 blir betjent av fasiliteten i node 9. Og hvis den ikke blir betjent av fasiliteten i node 9, så blir jo den W-variabelen 0. Og i så fall så vil jo den avstanden her bli nulla ut. Og da må W19 være lik 1. Da vil kunde 1 bli betjent fra den andre postkassa, nemlig den i node 10. Så det er bare en av disse W-variablene her som er 1, og den andre må være lik 0. Så selv om vi nå har listet opp avstandene til begge postkassene, så er det bare en av dem som blir tatt med i den summen her. Og sånn gjør vi selvsagt for kunde nummer 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8. Vi listet opp avstandene til postkasse 1, og avstandene til postkasse 2, og ganger begge deler med mengden. Men på grunn av at vi nå også multipliserer med den allokeringsvariabelen W i J, hvis den er lik 0, så vil jo den avstanden her nulles ut. Og hvis den er 1, så vil den avstanden komme med, men da vil den andre avstanden bli nullet ut. Så det er da rutenettmodellen her, hvis P er større enn 1. Da har vi 36,2 her. Da skal vi minimere I og J. I element i N og J element i P. Og så bruker vi altså en W i J for å nulle ut de avstandene som ikke skal være med. Da har vi RIDI, og så ganger vi med disse avstandene her. XI minus XJ, det er da avstanden til enten postkasse 1 eller 2, pluss YI minus YJ. Sånn som det der. Og den neste restriksjonen her sier da at hver kunde I skal bli betjent fra en av fasilitetene. Summerer over alle fasilitetene, så skal den bli betjent fra nøyaktig en fasilitet. Og det blir da siste biten her, som sier at kunde 1 skal enten bli betjent fra fasiliteten i node 9 eller i node 10. W19 pluss W110, det blir da antall fasiliteter som betjener kunde 1, og det skal være lik 1. Samme for kunde 2, 3,
til 8 da. Så tre sier da at sum j element i p, altså antall fasiliteter som betjener en kunde, w i j her, skal være lik 1 for alle i element igjen, altså for alle 8 kundene. Det blir disse restriksjonene her. Da skal vi ta og kikke på regnearket vårt her. Litt det der. Her i dette regnearket så har jeg plassert, vi kunne jo, hvis vi skulle ha fulgt nummereringen, så skulle vi nå kalt dette for node 9 og 10, og så putte jeg det her under, selvsagt. Jeg har nå puttet dem øverst der, så dette blir da egentlig node 9 og node 10. Men der skal vi altså nå bestemme x og y-koordinatene til sånn to nye postkasser. Det blir da f14 til g15. Det blir da x og y-koordinatene der. Og så har jeg da beregnet x og y-koordinatene til 8 kundene. De har vi jo beregnet fra før. Behovet har vi beregnet. Og så har jeg nå beregnet to avstander. For hver kunde så har jeg beregnet avstand til begge postkasser. Og det er nå først til postkasse 1. Differensen i x-koordinat tar absolutt verdien av den. Og så differensen i y-koordinat og absolutt verdien av den. Og summerer, og så ganger vi med mengden, for da veier det avstand. Dette blir veier avstand til postkasse 1. Og så gjør vi det samme for postkasse 2. For kunde 1 beregner jeg avstand til postkasse 2 i x-koordinat og i y-koordinat. Tar absolutt verdien der og summerer. Får da avstand, og så ganger vi med behovet. Da har vi da beregnet både avstanden til postkasse 1 og til postkasse 2. Her. Og det tilsvarende har gjort selvsagt for alle andre kunder, slik at vi har 8 avstander til postkasse 1 og 8 avstander til postkasse 2. Men så kommer da den allokeringsvariabelen. Her er den, disse binærvariablene. W i j. For hver kunde i, så har vi en variabel som er til postkasse 1 eller postkasse 2, som angir da om det er postkasse 1 eller postkasse 2 som kunden skal benytte. Og summen er beregnet i den cella der, så det blir da rett og slett bare venstre sida på 36,3 som vi beregner her da. Så her er venstre sida på 36,3. Så dette her blir da de nye beslutningsvariablene, W som er da celle K17 til L24, og det er en binær variabel. 0,1 variabel, så den må vi spesifisere som en heltalsvariabel, en binær variabel. Og så kommer da eneste restriksjonen egentlig til problemet, nemlig at hver kunde skal benytte nøyaktig ei postkasse. Og det er da den restriksjonen her. At
summen her skal være lik 1 for hver kunde, altså at hver kunde skal benytte kun ei av postkassene. Det blir da 36,3. Dette tilsvarer 36,3. Og totalavstand, målfunksjonen vår, det er egentlig det som står her. Vi tar binærvariablene og ganger med de ulike vekta avstandene her. Og da ser vi at vi vil bare få med oss en av avstandene, for at den andre variabelen hele tiden er lik 0. Så for kunde 1 så får vi avstand til postkasse 2, for kunde 2 så får vi avstand til postkasse 1, og så videre. Så den sumproduktfunksjonen her er da rett og slett det som står her. 36,2 blir den funksjonen der. Men nå får vi en enda styggere funksjon. For at her har vi jo en diskontinuerlig ikke-linjær funksjon, altså en ikke-deriverbar, non-smooth. Men så får vi i tillegg en multiplikasjon mellom beslutningsvariablene. XJ er jo en beslutningsvariabel her. Det er lokaliseringen av postkassene og YJ. Og det multipliserer vi med den binærvariabelen her. Slik at vi nå får en ikke-linjæritet i tillegg. Slik at vi får en diskontinuerlig funksjon multiplisert med en beslutningsvariabel i tillegg, som gjør at nå blir problemet veldig grisete rent matematisk sett. Jeg har puttet på en ekstra hjelp her til solver og sagt at disse her koordinatene her ikke skal være utenfor grafen, altså ikke større enn 3200, for hvis vi kikker på grafen vår, så var det ingen gateadresser som hadde koordinater større enn 3200. Så det er egentlig bare en hjelp når vi nå skal løse dette som et ikke-linjært problem, så trenger vi å bruke multistart search. Det var vi jo inne på så vidt når vi så på den der sikreste kjøreruten blant annet. Så hvis vi analyserer dette problemet her nå, gå ut av den her først. Nå har vi lagt på bare øvre grense her, så vi burde også lagt på en nedre grense, ser vi. Så dette her er altså en non-smooth modell, modelldiagnostisk non-smooth, så prøver nå å transformere den, men det er greien av den kupe, men så står det transformation will not be applied. Og da bruker den altså standard evolutionary. Så da bør vi, hvis vi skal bruke evolutionary solver, så må vi også legge på en nedre grense her. Og da kan vi jo gjøre det. Vi kan rett og slett si at disse variablene her går på constraints og si at de skal være større eller lik 0, for eksempel. Og da kan vi kjøre dette her, men vi kunne også ha brukt den ikke-linjære solveren, den som bruker GRG-algoritmen. Evolutionary solveren vil jo holde på her ganske lenge, så hvis du nå trykker på pause, stopp. Ja, den er ganske så nær nå. Hvis du nå velger den GRG nonliner solveren her, for eksempel, ja, han påstår at dette her er nå en god optimal løsning.
Nå har vi, ser vi at dette her er veldig nær 1200 og 2400, så hvis vi nå bare skriver 1200 og 0 der, og 1200 og 0 der. Nei, 2400 skulle være her. Så var vi, da rundet vi av disse her løsningene vi fikk. Så nå har vi altså et veldig stygt matematisk problem. Og når vi kjører det, så bør vi prøve med multistart search. Jeg vet ikke om det lå inne her. Nei, det stod ikke multistart search. Vi burde også ha prøvd med multistart search her nå. Selvsagt. Ja. Så vi bør altså her, i og med at problemet er ikke linjært, bruke multistart search. Og vi bør prøve både den ikke-linjære solveren og den evolutionary, standard evolutionary solveren. Som da. For den evolutionary solveren, den bruker ikke derivasjon, og vil da ikke være fanget av en sånn ikke-linjæritet som dette her, mens den GRG-algoritmen jo i utgangspunktet bruker derivasjon, da vil få problem med disse her algoritmene her. Så på sånne problem som det her, så bør vi altså prøve alternative solverer for å se hvilken løsning vi kommer frem til. Men det vi kom frem til her, var altså den løsningen her, at vi skal plassere postkasse 1 i koordinatene 1200 og 2400, og postkasse 2 i 1200 og 0, eventuelt motsatt nummerering, avhengig av hva vi får som nummer 1 og nummer 2 da. Da får vi en total veidavstand på 346.000 her. Da ser vi også at vi får en sånn hjørneløsning da, når vi har to postkasser, når vi bruker rektangulære avstander. Jeg har knyttet så vidt dette her til det vi har hatt tidligere, nemlig lokaliseringer basert på diskret lokalisering. Da. Og det vi da må gjøre, det er å definere mulige lokaliseringspunkt, som da er alle gatene i hjørnene. Og i dette tilfellet så har vi 5 avenues og 6 streets, så vi får 5 ganger 6, altså 30 mulige sånne hjørnepunkt. Så det vi må gjøre nå, det er rett og slett å lage en tabell med alle disse 30 hjørnepunktene. Og det er det som er gjort her. Det er rett og slett listet opp alle 30 mulig hjørnepunkt, hvilken street og avenue det er hjørnet til, og så beregne avstandene til disse 8 kundene. Så vi må nå lage oss en avstandstabell for 30 mulige lokaliseringer, og så må vi beregne avstand til alle disse 8 kundene. Så vi får 30 ganger 8, 240 sånne avstandsberegninger må vi da beregne. Og har vi det, så kan vi bruke modellene sånn som vi hadde tidligere. Og da er vi tilbake på en diskret lokalisering. Men den kontinuerlige lokaliseringen, den trengte vi altså egentlig bare to beslutningsvariabler, altså x- og y-koordinatene til disse to postkassene, og så disse binærvariablene her. Så vi får masse færre variabler når vi har et sånt diskret, nei, når vi har en kontinuerlig lokalisering, men matematisk sett mye, mye mer komplisert. Så derfor er det jo at mange har da brukt diskret lokalisering. Da får vi masse arbeid på forhånd. Vi må beregne 30 ganger 8, altså 240 ulike avstander. Så vi får masse flere variabler, for å si det sånn, og mye mer forarbeid, men modellen vår blir en linjær modell som enkelt lar seg løse. Så, men det var altså kontinuerlig lokalisering som var tema i eksempel 36, og siste delen av 36 er bare for å knytte båndene tilbake til det vi allerede har vært gjennom. Så det skal vi ikke bruke tid på nå. Da sier vi at vi er
ferdig med. Eksempel 36.